President, i 2015 så ble alle FNs medlemsland enige om 17 mål og 169 delmål for bærekraftig utvikling i verden. Bærekraftsmålene gjelder alle land og alle deler av samfunnet, og de skal nås innen 2030. Norge var en aktiv pådriver for å få bærekraftsmålene vedtatt, og vi har derfor et stort ansvar for å bidra til at vi når målene, både her hjemme og i resten av verden. President, regjeringen har bestemt at 2030-agendaen med de 17 bærekraftsmålene utgjør det politiske hovedsporet for å ta tak i vår tids største utfordringer. Og vi har over tid trappet opp innsatsen for å nå målene. Bærekraftsmålene står helt sentralt i både multilateralt og bilateralt samarbeid i utviklings- og utenrikspolitikken. Og statsminister Erna Solberg er, som har vært nevnt av flere, en av to ledere for FNs pådrivergruppe for bærekraftsmålene, sammen med Ghanas president. Også nasjonalt jobber vi på bred front for å bidra til å nå bærekraftsmålene. Gjennom inkluderingsdugnaden gir vi flere med hull i CV-en eller funksjonsnedsettelser muligheten til å delta i arbeidslivet. Gjennom integreringsløftet bidrar vi til at flere innvandrere får ta del i sitt lokalsamfunn. Utdanningsløftet, som er et av regjeringens hovedgrep for å ta Norge ut av koronakrisen, lærerløftet og yrkesfagløftet, handler om å gi flere den kompetansen de trenger for å bli en del av fremtidens arbeidsliv, og er forutsetninger for alle bærekraftsmålene. Den nylig fremlagte klimameldingen skal bidra til miljømessig bærekraft gjennom konkrete tiltak for utslippskutt. Arbeidet med bærekraftsmålene her hjemme gir resultater. I en internasjonal sammenligning er Norge sjette best på bærekraftsmålene, og vi skårer godt på nesten alle globale indikatorer. President, FN oppfordrer alle land til å omsette 2030-agendaen og bærekraftsmålene til nasjonal politikk, og sørge for gjennomføring på nasjonalt, regionalt og lokalt nivå. Riksrevisjonens rapport tar for seg hvordan regjeringen har fulgt opp dette i perioden 2016-2019, og gir regjeringen kritikk på flere punkter. Regjeringen tar selvsagt denne kritikken på alvor. Men samtidig vil jeg understreke at flere av kritikkpunktene allerede var fulgt opp da Riksrevisjonens rapport ble lagt frem, fordi regjeringen selv så at det var behov for å intensivere innsatsen for bærekraftsmålene fremover. I januar 2020 ble ansvar for oppfølging av bærekraftsmålene flyttet til Kommunal- og moderniseringsdepartementet. I løpet av 2021 kommer vi til å legge frem en nasjonal handlingsplan for bærekraftsmålene. Som en del av handlingsplanen vil vi legge frem nasjonale indikatorer for måloppnåelse. Regjeringen omtaler dessuten bærekraftsmålene i alle meldinger og strategier hvor det er relevant, og vi stiller krav til at kommuner og fylkeskommuner skal legge bærekraftsmålene til grunn for sin planlegging. I år skal også alle statlige virksomheter rapportere på hvordan de arbeider med bærekraftsmålene. Regjeringen vil også fortsette å rapportere på bærekraftsmålene til Stortinget i nasjonalbudsjettet og i departementenes budsjettproposisjoner, men vi skal jobbe for å styrke denne rapporteringen slik at det blir enklere å se helheten. President, bærekraftsmålene forplikter alle. Nasjonale og lokale myndigheter, privat næringsliv, sivilsamfunnet, akademia og hver enkelt av oss. Vi har alle et ansvar for å bidra, og regjeringen har ansvar for å legge til rette for at det kan skje. Det gjør vi både gjennom vårt internasjonale samarbeid og gjennom nasjonal politikk. Takk, president. Da åpnes det opp for et replikkordskifte. Første replikant er Dag Terje Andersen. President, det er sånn at Riksrevisjonens rapport er ikke først og fremst kritisk til den perioden der kommunalministeren har hatt koordineringsansvaret. Det er perioden før som først og fremst blir kritisert. Så skal jeg ikke gå inn på oppfølging av det enkelte mål. Det har heller ikke Riksrevisjonens rapport gjort, og det kommer våre fagkomiteer til å følge opp på en grunnig måte. Men takk for redegjørelsen for det likevel. Men så har jeg lyst, president, til å ta utgangspunkt noe Solveig Horne sa, for å sa noe interessant om erfaringen selv fra oppfølging i regjering, og det var veldig interessant. Så sa representanten Horne at hun var stolt over at vi har en statsminister som har fått det oppdraget, det var snakk om pådriverkomiteen. Det er jeg enig i, president. Jeg er stolt av norske politikere som får internasjonale oppgaver, uansett hvem politisk parti de kommer ifra. Men derfor, president, så blir jeg så flau når de svikter.
Og særlig synes jeg det er påfallende, og det må jeg ta opp med statsråden, at statsministeren, som altså hele den perioden fram til nyttårsskiftet 2020, var ansvarlig, ikke stiller i Stortinget. Statsråd Astrup. President, la meg først si at det at vi ikke har hatt en helhetlig plan for oppfølging av bærekraftsmålene, betyr jo ikke at det ikke har vært jobbet godt med bærekraftsmålene i de ulike departementene, slik representanten Horne også var inne på. Og det aller viktigste er jo at vi leverer resultater i dette arbeidet. Og så har vi sett at nettopp fordi bærekraftsmålene da går utover kun det som går på regjeringens ansvar, det omfatter hele samfunnet, alle sektorer, alle deler av samfunnet, så er det nødvendig med en handlingsplan for å ha et felles verktøy og felles, kan man si, indikatorer for hva vi skal oppnå sammen frem mot 2030, og derfor kommer det nå en slik handlingsplan. Så, president, så er det jo helt vanlig at det er den statsråden som har det konstitusjonelle ansvarsområdet, som også møter i Stortinget når riksrevisjonsrapporter på deres ansvarsområde blir debattert. Andersen. President, ja, når det gjelder Riksrevisjonsrapport, som er utgangspunkt for denne debatten, så er det altså sånn at de fleste årene rapportene omhandler, så har ansvaret vært delt på 12 departementer, og det er åpenbart at det er statsministeren som har det overordnet ansvaret, særlig når hun har profilert seg som særskilt interessert i bærekraftsmålet. Derfor så er det arrogant i forhold til Stortinget å si nei takk til en invitasjon til å komme hit. Så er det heller ikke bare handlingsplanen som mangler. I den perioden som vi nå snakker om, altså før statsråden overtok, så manglet det også for eksempel oppdrag til Statistisk sentralbyrå. Og da vil jeg vise til hva statsministeren sa i Nordisk råd, som jeg siterte, president. Ved å følge opp hjemme sikrer vi troverdighet i vår innsats internasjonalt. Er det ikke sånn at den mangelfulle oppfølgingen, ikke bare når det gjelder handlingsplan, men statikk og rapportering til Stortinget, nettopp svekker vår anseelse internasjonalt fordi vi gjør en så dårlig jobb? Statsråd Astrup. President, vår anseelse internasjonalt i bærekraftsarbeidet er veldig høy. Jeg har jo selv vært utviklingsminister og reist verden rundt, så å si. Snakket med svært mange, både statsråder og regjeringssjefer i og for seg, om dette arbeidet, og vår anseelse på dette området er høy. Det kan jeg forsikre representanten om. Så til denne kritikken om at statsministeren ikke møter i Stortinget for å diskutere denne riksrevisjonsrapporten, så er jo det helt vanlig at det er den statsråden som har det konstitusjonelle ansvarsområdet som møter, også når det ansvarsområdet har endret seg. Så tidligere var det jo Finansdepartementet som var det koordinerende departementet, nå er det Kommunal- og moderniseringsdepartementet som er det, og vi har fått et utvidet ansvar sammenlignet med det Finansdepartementet hadde, fordi det var nødvendig. Så om noen skulle møtt for å svare på disse, for disse årene, så var det jo finansminister Siv Jensen da, som skulle vært her. Men representanten kjenner jo formalia meget godt og vet, som tidligere stortingspresident, og vet jo også at det er helt ordinært at det er jeg som stiller i akkurat denne saken. Andersen. President, nei, da kan jeg si at det er ikke helt ordinært når vi snakker om et saksområde der det eventuelt skulle vært innkalt 12 statsråder som har vært aktuelle i Riksrevisjons rapporteringsperiode. Da er det ett svar på det spørsmålet. Det overordnede ansvaret ligger hos statsministeren, og da er det konstitusjonelt riktig. Og i hvert fall så hadde det vært å gi uttrykk for respekt for Stortinget at nettopp var statsministeren som har et overordnede ansvar som hadde møtt i Stortinget. Statsråd Astrup. President, da de rødgrønne styrte landet, så hentet det jo ofte at vi som da var i opposisjon mente at daværende statsminister Stoltenberg burde møte i Stortinget og svare for de aller fleste saker i grunnen. Og det ble jo da svart ut omtrent akkurat slik jeg svarer ut representantens spørsmål, nemlig at det er den statsråden som har det konstitusjonelle ansvaret som møter i Stortinget for å svare ut denne type saker. Så skal det ikke være noen tvil om statsministerens personlige engasjement for bærekraftsmålene, både her hjemme og ute, og det er gjort en rekke store innsatser, og jeg nevnte noen av dem i mitt innlegg i sted, for at Norge skal bidra til høyere måloppnåelse også her hjemme. Og både klimameldingen som akkurat ble lagt frem, sirkulær økonomistrategien som kommer etter hvert, inkluderingsdugnaden og mange andre ting bidrar til høyere måloppnåelse. Da er neste replikant Nils T. Bjørke.
President, jeg vil følge opp komiteen litt i forhold til statistikk og registrering. Komiteens flertall medlem for Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk viser til at Riksrevisjonens påpekning at SSB som konkluderte med at det var hull i indikatorsettet, og at det var de som måtte varsle at den kunne bruke eksisterende indikatorer for å se på de nasjonale målene. Og flertall understreker jo veldig at en målrettet effektiv rapportering er jo avhengig av at den prøver å bruke så mye av de eksisterende tallene hans, så slipper å bygge opp nye og dyre system for å få dette til å virke. Gjerne høre statsrådens syn på det. Statsråd Astrup. President, jeg er helt enig med representanten i at vi bør ta utgangspunkt i tilgjengelig statistikk når vi skal lage indikatorer og målpunkter. Og SSB har jo også fått et utvidet oppdrag når det kommer til indikatorarbeidet. Og vi tar sikte på at i den nasjonale handlingsplanen som vi skal legge frem i løpet av våren, så vil jo målepunkter som er relevante for norske forhold blir presentert. Det er jo en utfordring for oss at de globale indikatorene ikke nødvendigvis passer i norsk kontekst, og skal dette arbeidet være håndfast og håndterbart og praktisk for alle de ulike aktørene som skal bidra, så er det viktig at indikatorene har sånn sett nasjonal relevans for at vi skal kunne lykkes, og at vi vet hva vi har å forholde oss til. Og i det så er Norge heldig, for vi har veldig gode dataserier på ulike områder som kan inngå som en del av disse indikatorsettene. Bjørken. President, jeg er derfor så overrasket meg litt at den ikke tok tak i dem en gang når den sette i gang dette arbeidet og var så tydelig internasjonalt på at dette var et utrolig viktig arbeid. Og jeg er glad for da statsråden sier i forhold til at en må tilpasse lokale forhold. For det er jo helt klart at skal en nå disse målene, så nytter ikke det ikke helt like målsetninger i Brasil og i Norge, for å si det forsiktig. Og uten å gå for langt inn, så vil jeg jo si at vi har en avtale med Latinamerika på en del import av blant annet kjøt og andre ting, som er vel gått tvers imot disse her bærekraftsmålene på bærekraftig produksjon. Hvordan vil en se og sammenlikne disse tingene som helt klart er klaffer dårlig sammen i hvert fall i forhold til utfordringene fremover? Statsråd Astrup. President, representanten er inne på noe helt sentralt for bærekraftsmålene, og det er målkonflikter. Det er veldig mange målkonflikter, og målene henger sammen. Og det betyr at det er viktig at vi har en, kan du si, en gjennomtenkt tilnærming til hvordan disse målene skal nås i Norge. Og vi vet jo for eksempel at mange utviklingsland, de vil for å kunne innfri mange av sine bærekraftsmål være avhengig av at de kan eksportere mer mat. For Norge så vil jo det å importere mer mat fra andre land for å bidra til at de når sine bærekraftsmål, står i kontrast til våre egne mål om at vi skal ha et livskraftig landbruk over hele landet. Og det er vi heldigvis har sett de siste årene under denne regjeringen, at det har vært en fantastisk utvikling i nettopp produksjonstallene for norsk landbruk. Og det er vel en utvikling som jeg vil tro at representantene er enige om at har vært positiv. Så her er det, men det er ikke enkelt med disse målkonfliktene, og de må vi også håndtere. Da er neste replikant Freddy André Øvstegård. Ja, president, først i år kommer altså den nevnte nasjonale handlingsplanen for å følge opp målene fra regjeringen. Og det etter altså at Stortinget allerede i 2017 i behandlingen av den saken sa at det er en helt grunnleggende forutsetning. Og først i fjor fikk et departement lederansvaret for arbeidet. Først i fjor ble det lagt et grunnlag for mer systematisk og helhetlig oppfølging og rapportering. Først i fjor ga regjeringen SSB i oppdrag å utvikle indikatorer som kan brukes til å følge opp utviklingen for å nå målet. Og det jeg lurer på da, president, er hva denne sendrektigheten gir uttrykk for. Har prioriteringen av dette arbeidet vært høy nok? Og ikke minst, er det sånn, mener statsråden, at kanskje en årsak til at dette har skjedd først nå, i fjor, nemlig at Riksrevisjonen begynte å stille spørsmål om det. Statsråd Astrup.
President, for det første mener jeg det er positivt at Riksrevisjonen stiller spørsmål om både denne og andre saker. Det er bra at man har noen som følger med og er interessert i nettopp dette. Og en av de tingene som Riksrevisjonen peker på at vi må bli bedre på er jo rapporteringen til Stortinget, men det er jo noe Stortinget selv aldri har reagert på. Så det er sånn sett positivt at Riksrevisjonen puster oss i nakken og bidrar til at vi må forbedre oss på enkelte punkter. Så vil jeg igjen understreke at det at vi ikke har hatt en helhetlig handlingsplan for å nå bærekraftsmålene før den nå kommer senere i år, betyr jo ikke at vi ikke har jobbet med å nå bærekraftsmålene på konkrete områder. For det er viktig at bærekraftsmålene nettopp omsettes til konkret handling på ulike områder. Det kan ikke være noe du gjør på siden, det må være noe som er integrert i vår daglige virksomhet. Det er en av grunnene til at vi for eksempel har sagt at kommuner og fylkeskommuner må legge bærekraftsmålene til grunn for sin virksomhet. Det skal ikke være noe du rapporterer på siden, men noe som du integrerer i måten du jobber på, og det har vi forsøkt å gjøre siden starten.